Billy, du er så billig, du. Du har alltid vært billig, du. Du var en jente som var billig, du. Hvorfor er du så billig? Ikea billig, hylle billig. Jeg vet ikke hva jeg snakker om. Det er ikke lett å være billig, men jeg er villig til å se på deg, ta på deg, kysse deg, klemme deg og klemme deg litt billig, hardt. Billig, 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 billig. Stor opplevelse. Det var jo sånn at etter The Billy så endret alt seg. Jeg husker at det var veldig oppstod mange problemer i innspillingen. Det ble ikke det samme igjen. Vi ble jo kjent i hele landet, og det var vanskeligere å være seg selv. Det ble vanskelig å være troverdig. Lys? Ja. Lyd? Ok. Statister? Vær så god. Det var tungt da. Fysisk krevende. Vi sleit litt med kreativiteten selvfølgelig, det er jo sånn det blir. Med unntak av The Prank. Så sa jeg her, og så sa jeg... Lys! Lyd! Statister! Ikke noe svar? Vær så god! Nei. Men... var jo ingen der. Det var en morsom... Det var jo en prank da. Det var prank. Det var fordi jeg hadde bursdag den dagen, sånn var det. Og... det dannet en utgangspunkt for en ny episode som vi lagde noen måneder senere. Ser bra ut på siste ferdige resultatet. Men som sagt, med Billy, det var et eller annet såkalt vendepunkt i vår karriere. Jeg husker en spesiell episode. Vi måtte bære masse rekvisitter helt fra den ene siden av havna til den andre. Det var her det skjedde. For å få til ett enkelt bilde. Som egentlig ikke var så vesentlig på handlingen heller, men det måtte jeg liksom med. Ja, og da husker jeg da var blant annet crewet vårt veldig, veldig forbannet på standhaftigheten til regissøren utviste. Ja. Jeg forstår dem for så vidt veldig godt. Det var tøysete. Men den er med da. Det var en veldig takknemlig liten sekvens i siste øyeblikk. Nei, det var jo en vanskelig episode å lage. Vi hadde egentlig tenkt å kalle det for The Trip, men så fant vi ut, for det er jo en trip fra Oslo til Arendal, men så fant vi ut at, ja det er en morsom historie, så fant vi ut at vi skulle ha flere trips, så vi kunne ikke ha The Trip 1, 2, 3, for det skulle ikke være noe sånn der trilogi eller noe sånt nå. Og vi har jo alltid vært vant med å lage episoder som begynner på det. Så vi kalte den The Sweater, ikke sant? Fordi at Magnus han kjøpte en ny genser da, på Hense Maurits, riktig nok. Så fant vi ut at liksom, å kalle det Sweater, det høres ut som det handler kun om den, og vi snakket litt veldig lite om den på The Trip. Så det kunne verket egentlig hete The Trip eller The Sweater, men det vi fant ut er at vi kunne kalle det The Billy. Fordi Sweater var billig, turen var forholdsvis billig, det var en billig idé, altså hele konseptet er en billig idé, bare et bakgrunnsintervju er jo billig. Så rett og slett, The Billy. Og sånn er den historien. Hvor er det alle sammen? Jeg kan ikke forestille meg livet før The Billy. Lys? Ja. Lyd? Ok. Statister? Vær så god. Jeg må ikke smile. Hvor er det alle sammen? Hvor er skuespillerne våre? Hvor er skuespillerne? Her er scenen. Her er scenen.